Musik er vigtig for alle kulturen, men især for oprindelige folk, fordi oprindelige folk er typisk marginaliseret i en samfund. De har ingen rettigheder, og de kæmper for deres rettigheder, og så er musik særlig vigtig for identitet, for selvbestemmelse og for at føle en sammenhold i samfundet. Musik er jo et universelt språk, og det kommuniserer jo baken for ordet. Det har jo vært en lang periode der joiken gikk under jorda og var en man kunne ikke bruke den opp i dagslys. Det var jo djevelens stemme, og tromma var djevelens redskap. Og når jeg vokste opp, så var det ingen som var samer, ingen som snakket samisk. Ingen rundt meg, men jeg følte jo veldig tidlig at jeg hadde en sterk relasjon til det samiske kulturen og til det samiske, og at jeg var samer selv. Det er ikke bare musikk, det er mitt liv. Jeg har jo latt meg lære nå at ulvespørsmålet er sentralt her i området nå. Så hvis jeg tar en snutt av en ulvejoik. Oh.